Og velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg å kjøre enda en sånn der prøve meg på ting jeg ikke kan. Så i dag så tenkte jeg å sminke meg drag makeup. Jeg har sett en del amerikanske youtuberer gjøre det, men jeg har egentlig ikke sett så mange norske gjort det. Så følger jeg ikke egentlig med på sånn sminke og sånn, men jeg tenkte det kunne være dritgøy i den lille serien som jeg startet, der jeg prøver meg på ting jeg ikke kan. Forrige video var beatboxing. Jeg kan linke den i bioen, for den kjempegøy. Se den. Følg meg på Instagram også, når jeg i gang. Smil også. 10. Så ja, i dag så tenkte jeg å prøve meg på drag makeup. Jeg har sett én video, men jeg tenker det holder. Første jeg tenkte å gjøre, satt opp en hestehale, for det... det her er masse sminke, og det kommer til å komme i håret mitt. La oss stygge hestehale, som jeg alltid bruker. Jeg har sett én video, så tenkte jeg egentlig bare å lete opp et bilde. Forhåpentligvis samme sminke som den videoen jeg så. Jeg skjønner jo poenget da. Vanskeligste for meg, føler jeg, blir å lime på vipper, for det har jeg aldri gjort. Jeg klarer ikke. Det klarer ikke. Nei, forresten, jeg har sett to videoer. Jeg har sett den... Jenna Marbles sin. Da har jeg bildet jeg skal herme etter. Det er veldig vanskelig. Du må lime i det bildet. Ja, jeg kan gjøre det. Ok, det her er det jeg skal herme etter, så... Wish me luck. Let's go. Jeg husker ikke egentlig helt hva han gjorde, men... Jeg kan vel egentlig begynne med å lime bryna mine. Å herregud, det er så rart. Jeg kan begynne med å legge ut sminke, faktisk. Jeg har så masse sminke her nå, men jeg vet ikke om jeg har alt jeg trenger. Nå tror jeg har alt jeg trenger, og har et stort speil foran meg her. Så jeg tenker egentlig å bare sette i gang. Begynne med å lime bryna mine, tror jeg. Burde gjort litt mer research da, men whatever. Ok. Jeg er nervøs. Nå har jeg bare kjøpt en vanlig lim. Gud. Se hvor rar han er. Ok, det har blitt en fin start. Det er sånn, folk hopper sikkert av i begynnelsen, og så ser du. Er det dette her inntrykket å sitte igjen med, liksom? Tror du det er bra, jeg? Jeg er nesten fristet til å gjøre det her på deg også, Daniel. Det her, jeg ser meg fornøyd med det. Fy faen, jeg ser helt crazy ut. Det var egentlig litt digg. Kjennes ikke mer med ansiktsmaske. Neste steg var vel å sette det. Og da har jeg det her fra Inglot, og det her fra Laura Mercier. Men jeg tror jeg tar det fra Inglot til det her. Ok, ja, jeg tror det er bra. For å prøve å mest mulig unngå at bryna viser gjennom, så skal jeg bare ta en sånn farge... Ja, hva det heter? Neutralizer. Åh, nei! Nå ser jeg at jeg kommer til å bli sittende og bli dritstygg kjempelenge. Se da! Jeg kommer til å sitte sånn på kamera. Åh, faen meg. Kanskje jeg skulle tatt grønn i seg. For det går jo ikke helt bort. Kanskje jeg går bort når jeg tar concealer på. Og som sagt, jeg husker ikke hva han gjorde heller, så jeg blir litt sånn... Det blir litt sånn tipping der, men... Ja, jeg vet jo sånn cirka, nå ser det helt jævlig ut. Men, neste steg... Vil jeg tro er concealer, for det skal ikke se sånn ut. Kanskje jeg skulle hatt Beauty Blender. Beauty Blender. Ok. Eww! Det var stygt. Nei, det går jo ikke bort! Ok, jeg skal jo ha litt sånn øyenskygge oppå der og sånn, og så... Fy! Han, så stygg. Men ja, jeg skal som sagt ha litt sånn øyenskygge over og sånn, så det viser sikkert litt mindre da. Han tok egentlig øyensminke og sånn først, men jeg tenker egentlig at jeg tar hudsminke først. Så da kjører jeg på med foundation fra Benefit. Hello Flawless, jeg bruker alltid foundation, liksom. Jeg var overrasket over hvor mange bra foundation jeg hadde. Og jeg klarer ikke å bruke Beauty Blender. Jeg har aldri mest her, altså. Aldri likt det heller. Da blir det kost. Bryna er så synlig. Jeg skulle jo gå helt bort. Ser man bryna like godt på kamera som man ser er i virkeligheten? Ja. Nei! Ok, da må jeg bare skjule deg litt mer. Kanskje det hjelper meg grønn. Ser ut som det hjelper litt bedre, ja. Sånn. Nå begynner det å klø. Det viser fortsatt som faen jeg nå. I know. Ja, dette er faktisk det beste jeg får til. Og som sagt, så skal jeg ha... øyenskygge sikkert over der også, så... Ja, det er ikke så viktig. Da kan jeg egentlig ta satt på hele ansiktet. Å, jeg har så litt kontroll. Og så...
Ja, concealer under øynene. Ja, nå tar jeg bare den påstående jeg ser. Den var lys, ja. Kan jeg egentlig ta den her i T-zonen også, for det skal jo være ganske lyst. Ja, så ser jeg det bra. Og så må jeg sette den, og da tar jeg den her under øynene. Lol, det ble mørkt igjen da. Faen altså. Let's move on. Jeg irriterer meg at bryna viser så jævlig godt, men som sagt, jeg tror det blir bedre når jeg tenker på egen skygge og sånn. Men før jeg begynner med det, så tenker jeg at så går jeg over til å tegne bryn, og det tror jeg også blir en utfordring for meg. Er det her bryn? Ja. Teknikken er så dårlig. Ok, det ble to ulike bryn. Faen. Det var ikke så ille faktisk når jeg så det litt langere fra. Oi, der ja. Ja. Jeg må i hvert fall gå over med concealer og fikse litt rundt på kantene og sånn. Da gjør jeg det nå. Ser du nå at jeg ble veldig mye tynnere enn den jeg har i møter da? Ok, nå ble jeg nesten litt for tynn. Jeg likte formen på det da. Ser jeg helt jævlig. Ok, ja, jeg ser meg ganske fornøyd. Oi, satan, for et brokk. Jeg vil se meg ganske fornøyd med deg faktisk. Nå er jeg bare spent på øyenskyggen og sånt, for det tror jeg er helt jævlig. Øyenskygge. Da tenkte jeg å bruke det her. Nå begynner jeg å angre litt. Jeg tror jeg må ta en mørkere farge. Nå kommer jeg til å gå til helvete. Nå er bryna mine helt tilbake igjen. Jeg hadde ikke tenkt å gjort noe. Oh, satan. Uff, nei. Hva gir jeg på? Daniel. Se meg. Jeg fucker opp. Jeg tar køtte, oi, creasen også. Så det blir jo spennende. Kanskje jeg skal bare gi det. Kanskje ta det derfra. Da skal jeg prøve meg på en liten cat crease. Wish me luck. Jeg kan ikke sånn her, liksom. Ja. Here goes nothing. Det ser jo ut som øyenskygge, herregud. Hva er jeg på? Kanskje jeg skal ringe folk på FaceTime og få reaksjon? Skal jeg gjøre det? Ja. Sånn, er ikke det ganske likt nå da? Da må jeg bare ta en lysfarge, øyenskygge, og sette det. Og så tenker jeg at jeg kan begynne på eyeliner. Åh, det med blir utfordring, kjenner jeg. Ok. Sånn. Jeg ser ferdig til da. Da blir det sånn perfekt eksempel på don't judge a book by its cover. Nå tenkte jeg prøve meg på lineren. Uff, og det ble det heller, vet du. Spørsmålet er om jeg får til akkurat dette her på andre siden. Og svaret er nei. Det ble faktisk ganske bra. Hva jævlig. Helt jævlig. Jeg lurer på om jeg kanskje gjorde den for tjukk her oppe. Det er nå bare en stor pakk. Det gjorde jeg sikkert. Litt svett av det her. Kan jeg bruke å jobbe eyeliner med på dette her? Ja, nå ser det ganske viktig ut. Så da gir jeg meg der. Nei, den er litt tjukkere her, altså. Nå gir jeg meg. Nå skal jeg bare prøve å gjøre det litt finere og litt lysere det der i midten. Og få det fint ned i kroken her og sånn. Nå skal jeg heide etter litt under brynene. Ok, og så er det nede i hjørnet her. Sånn, og så skal jeg prøve å lage en liten ving i hjørnet. Litt sånn cat eye. Så det er bare contour som faen. Jeg er spent på resultatet selv jeg nå. Dette er min søndag. Ok, nasen er jo noe av det viktigste, så den må jeg få snatched. Æsj, hva stygt. Jeg liker ikke meg selv. Glad jeg ikke ser sånn ut, liksom. Det er ganske rund nase. Det er vanskelig å få den til å bli spiss. Fy faen, hva stygge jeg føler meg nå. Herregud. Ok, det er sikkert bra nok. Og så er det highlight der. Jeg skal være litt lysere enn det, men det ser dere med bak. Highlight der, da tar jeg den her fra MAC. Og så er det bare å spraye kosten som et helvete, for det her. Nå skal jeg skinne som en stjerne. Fy faen, hva jævlig. Hæ? Jeg er ikke ferdig, bare vant til vippene. Jeg tror det er kjent å gjøre det. Jo, og lippen også da, for så vidt. Hva er det? Hva ser du meg for? Nei, det var også tur. Ikke ta normalt? Ja. Så må jeg ha en mindre kost. Og ta på nasen. Åh, alle kostene har jeg jo brukt. Sånn, ha litt av lippene. Jeg skal sikkert outline lippene da. Hørte meg ikke at done. Jeg tror jeg tar lippene også før jeg tar. Jeg tar alt før vippene. For at jeg er suger å ta vippene. Jeg vil se det. Tilfellig vippene bare ødelegger alt, så vil jeg se det før da. Jeg er ikke så små lippene, så jeg trenger ikke outline så jævlig. Men litt. Å, herregud. Jeg ligner ikke på meg selv. Ok, nå driver batteriet og blinker, selv om jeg lader kamera.
rett før jeg gjorde det her, fulla da. Så jeg må bare kjøpe meg og få på meg vippene. Dette blir, som sagt, største utfordringen for meg, for jeg klarer ikke dette her. Faen, jeg skulle hatt noe litt større, kjenner jeg. Sånn ser jeg ikke resten. Jeg merker at jeg så masse ned. Nå må jeg fokusere. Ja, hvordan får jeg folk det her? Jeg skulle klippe den litt i hjørnet. Den sitter greit nok. Så bare få til det på andre siden. Så jeg så det egentlig ferdig. Ha på litt mascara også. Sånn på nedevippene og sånn. Herregud hva jeg ser ut. Faen, jeg er aldri i verste greier. Jeg skal ha litt større vippa også, ser jeg. Ja, det stikker meg nå. Jeg skal klippe den. Ok, la oss se om oss ferdig det samme her. Greit. Da skal jeg åpne litt mascara, og så wrappes det opp. Sant, det var resultatet. Og det beste av alt, jeg har vært og hentet parrykk. Ok, Daniel, nå er du her oppover. Hva er det da? Å finne et drag name på 10 sekunder. Ja, hva skal det være da? Det får du bestemme. Kanskje noe med rosa øyer? Ja. Fy faen, hva stig! Herregud, jeg dør av meg selv. LaQuisha, er ikke det bra? LaQuisha? Pink LaQuisha. Pink LaQuisha. Meets Pink LaQuisha. Alle vippene dreper meg. Nå skal jeg ringe mamma. Nei, ringe Marin først. Fy faen, så stig. Svar meg. Ser du meg? Fy faen, så jævlig stygg. Hei, tur! Hva i helvete? På rykken gjør det 100 med å være. Ok, nå ringer jeg mamma. Vet du at du er litt skremt? Stakkars, jeg kjente jo maler din. Så mange stygg. Hva er du gjør? Jeg lar på video. Ja, kameraet mitt ble utladet, så jeg tar og avslutter denne videoen her i det kameraet her, vloggkamera. Men først så tenkte jeg å sjekke om mobilen min gjenkjenner meg, og det gjorde den faen meg. Jeg håper dere likte denne videoen her, og hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp, og gjerne kommenter hva annet dere vil jeg kan prøve ut, skal prøve ut i denne serien her. Så kommer jeg til å gjøre det. Snakkes i neste video. Ha det! Queen Latisha. Nei, hva var det du kalt meg? Pink LaQuisha. Pink LaQuisha out. Fy faen.